sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så skal vi lage en ny mail challenge. Det her er et bilde vi har fått av Sander på Snapchat. Sander er en av de herlige personene vi traff på meetupet vårt i Sarpsborg, så tusen takk for bildet, Sander. Det jeg skal gjøre nå er at jeg skal lage den vanlige brownie-oppskriften min. Den har jeg en video på, så den kommer jeg til å linke under her. Men jeg kommer til å gå gjennom ingrediensene sånn at vi bare vet hva vi skal ha. Til brownie-delen så trenger man 500 gram sukker, 300 gram smeltet smør, 500 gram mel, 6 spiseskjer kakao, 1 teskje vaniljesukker og 4 egg. Og så til det hvite som skal være i midten, så har jeg valgt at det er marshmallows, som jeg da har tatt og delt ned på langs sånn, sånn at jeg får to halvdeler sånn. Og det er egentlig det. Og vipps, så var røra ferdig. Nå skal jeg ta, vi sier halvparten, oppi formen vår først her. We're just gonna eyeball it, som det så fint heter. Er det halvparten, tror jeg? Ja, vi sier det. Så bare fordeler jeg det utover sånn at det blir, at kaka blir så stor som jeg vil ha den. Og at han er like tjukk cirka overalt. Så nå legger jeg marshmallowsen ned her. Prøver å ta den så langt ut i kanten som det bare går, for da syns den kanskje når kaka er stekt. Og så prøver jeg også å få det så tett som mulig, sånn at resten av røra på en måte ikke renner for mye gjennom. Sånn ser da neste lag ut, og da skal vi ha resten av røra oppå her. Nå blir jeg litt usikker på hvordan det blir å ta de her utover oppå der. Så da tar vi det oppå sånn, og så stryker vi det forsiktig utover. Så håper vi at det kommer til å dekke alt. Det var ikke så vanskelig å ta det utover som jeg trodde. Så da går det fint. Dette er en sånn type kake som vi ikke gidder å telle kalorier på. Fordi jeg tror det går såpass høyt at jeg ikke noe vet. Nå skal denne inn i ovnen på 175 grader i, tja, vet ikke. Vi sier fra etterpå hvor lenge den står inne. Hihi! Ja, folkens, da kan man trygt si at vi har vår første fail mat-challenge. Ikke spør meg hva som har skjedd, men marshmallowsen ligger i hvert fall ikke nå i midten, den ligger oppå. Og er ikke hvit, den er gul. Så for å være helt ærlig, jeg har ikke peiling på hvordan de har fått til det der. Men vi har ikke fått det til. Browniesen ble god, det er ikke det. Noe hvitt i midten ble det ikke det. Men, kan ikke få til alt. Vi vet som sagt ikke hvordan man gjør det her. Men det var moro allikevel, så tusen takk, Sander, for forslaget. Tusen takk for at dere så på. Og så, hvis noen av dere vet hvordan man får det til, så send oss gjerne oppskriften på Instagram eller mail eller hva som helst. Tusen takk igjen, og så snakkes vi. Ha det!